Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til serien La oss bygge. Som dere ser i bakgrunnen nå, så driver jeg bygge opp en farm, som er opp med inngangspartiet, som blir det første du legger merke til når du går inn i byen. Og så har jeg fått en fantastisk idé av noen til hva vi kan bygge i denne verden her, og det er at vi kan bygge smie, pub og en stall, og det er noe vi absolutt kan gjøre. Det er jo fantastiske forslag som kan være med videre. Men da skal dere få lov å se ferdig byggingen av denne farmen her. Hei sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny episode i La oss bygge. Og så dere så i starten av introen, så har jeg bygd litt på en farm. Den ser dere bak meg nå. Jeg var egentlig fornøyd med den, men jeg er langt ifra ferdig med den. Men vi kan jo se på det jeg har gjort til nå. Så dere ser, det er vindmøller. Den så akkurat jeg bare pastet inn. Det er på grunn av at det var en schematic jeg fant, og så har jeg forandret på den og gjort den litt annerledes enn den var. På en egen verden, og så bare pastet den inn her. Når vi kommer så langt, så kan jeg vise dere denne testverdenen min, der jeg testet alt mulig rart. Så kan vi se på det da. Så har jeg satt inn litt trær her, og en liten dam, derfor jeg synes det har vært litt mye med bare vete. Og det jeg liker med noen texturepacken her, er at du får litt sånn forskjellig høyde på veten, så hva skjer. Så det er liksom litt liv her. Så det er kun én ting. Det liker jeg. Jeg skal plante litt mer vete her, og så skal jeg plante vete oppå her. Nå skal jeg sette ut litt høyballer her og der. Akkurat når delen der trenger ikke å stå her. Nei, så vi har et par små detaljer som står igjen akkurat her. Og så var det noen som sa at jeg kunne bygge en stall, en smie og en pub. Og det skal jeg så absolutt gjøre. Og jeg tenker en stall. Det bør jo være i nærheten her. Så det kan vi se om vi får til oppi her. Og så dere ser, så har jeg jo flata ut hele området her. Så jeg skal bygge opp egne berg og sånn her, sånn når jeg lirer på. Og så er det kanskje noen som legger merke til at det er ikke brunt der. Jeg har forandret biomen. Før så var det en birch forest. Nå er det en vanlig forest. Så vi har grønt gress. Og ikke det brune æsjegreia. Men jeg synes når farmen der tar seg godt ut av der han står nå. Men vi trenger jo for så vidt ikke være den største berg bak her da. Så hvis det bare da henter meg... Ja, det er ikke samme hva jeg tar et kulesverd da. Så tar vi BR, mer sand, og gjør den på tre. Så får vi gjøre sånn, sånn. Det var det et hull, så det vil jeg ta til igjen. Sånn. Bare lage en liten hev her og der, så vi ser om vi får til noe her nå. Det er sjelden jeg tar med dere på kamera når jeg gjør det her, for det her kan være litt vanskelig å gjøre. Og det kan være litt kjedelig i lengden, men vi prøver. Vi ser hvordan det går. Det er jo så enkelt som å bare klikke og male der da, egentlig. Sånn. Lander vi litt her, ser vi hvordan det kan bli. Ja, da har vi en liten haug der. Den er ikke så stor, og det er bra. Her må jeg gjøre noe, for her ser det teit ut. Vi kan ha den haugen der, men vi kan bygge den opp litt her. Sånn for eksempel, da har vi noen hauer her, men da er det sikkert noen som lurer, ja, men det ser jo ikke bra ut, Martin. Det ser jo stygt ut. Ja, det har du rett i. Da kan vi skrive, i stedet for å skrive brush, swear sand 3, så kan vi ta bort alt her til det står brush, så skriver vi smooth. Da kan vi gå helt opp til 6, tror jeg, men jeg skal ha en 3 på den nå. Det som da skjer, og hvis jeg klikker, pop, da smoother vi landskapet litt. Gjør det litt mer normalt. Bare pass på ikke klikk for mye når vi bruker akkurat naturen her, derfor da får du en sånn pyramideform på det. Det vil vi ikke ha nå. Nå vil jeg prøve å ha et fjellterreng, ikke fjellterreng heller da, et sånn haug. Jeg vil ha en haug. Og når du klikker nok og du blir fornøyd, så kan det bli skjønnet sånn ut. Jeg er fornøyd med den der. Da skal vi hit og gjøre det samme på den, og det samme på den andre haugen. Og når du da er fornøyd med å klikke rundt og få det smoothet som du vil ha, så må vi markere to punkter. Da skal jeg markere et punkt her. Da går jeg i lufta og skriver bare pos 1, og så flyger jeg skrått over
Så at jeg får med meg en ende der, så jeg får med meg alt, men jeg prøver ikke å få med meg noen strander der, derfor ødelegger jeg den, og det vil jeg ikke. Her, da kan vi skrive post 2. Da trenger ikke jeg å være i lufta mer. Jeg skal lære dere to kommandoer som er fine å kunne. Det første heter expand word. Det vil rett og slett si at den ifra det punktet jeg tok der til punktet der, så tar den alle blokken helt til topp og helt til bunn og markerer dem. Nå har den markert 5,6 millioner blokker, basically. Og så skriver vi replace sand med stone. Bam! Da vil det vil si at all sand som var under der nå, det er noe stein. Nå skal vi gjøre noe som gjør at dette kan ikke gjøres i survival. Derfor nå kommer det en kommando som heter naturalize. Gjør dette der nå. Så blir det normalt. Det vil si at alt fra toppen av den blokka der og helt ned, sorry, ned til bedrock, det er gress. Kanskje litt juks, men dette er creative og bygging, så da er det lov. Men hvis vi da stiller oss her og ser, så er det ikke så flott og skjedelig lenger. Da er det et par hauer her. Hauer. Så kan vi bygge opp en haug her og der også, liksom. Etter vi har bygd opp et bygg. Men se for meg at en stall oppi her kan være stille. Kan være meget stille, så det skal vi få til. Men jeg ser for meg at vi, for eksempel oppe her da, som en detalje, at vi kan ha høyballer. Sånn kanskje? Bare for å få en liten detalje oppe her. Ja, funker det. Det funker det. Jeg vet ikke hva jeg lager her, men det er vogn av noe slag med kasse oppå. Tenkte du kunne sette et par sånne kasser her også. Noen bare litt her og der, så ser det som man har... Eller hun da, for så vidt, har bestilt inn varer, så hun ikke har pakket litt ennå. Så jeg står litt kassa her og venter på henne. Her på sjøra min der. Da må jeg bygge ferdig farmen her med vete her oppå, og så skal vi se på en stall der. Jeg vet, vi forsøker vi starter med. Jeg tror jeg starter med stallen, helt ærlig. Jeg ble litt lei av å legge frø. Da har jeg bygd en stall, folkens. Dere så ikke hele byggingen. Dere så bare det at jeg satte opp hovedformer på huset og hovedhuset. Dere så ikke at jeg detaljerte eller noe, men det skal ikke få se nå. Det ble skjønnet sånn ut. Jeg ble egentlig meget fornøyd. Jeg har til og med gjort interiøret på dette huset her i forhold til hva jeg ikke gjorde på det. Derfor her hadde jeg en liten idé hva jeg hadde lyst til å gjøre. I starten her da, vi har en åpen slatte her som er rett og slett mulighet for å gå på. Litt høy som ligger ut og klart å gi til hestene. Hestene er litt sær og vil ut, men de får ikke lov å gå ut. Det er to hester innen stallen her. Det kan være at det kommer flere etter hvert, men det får vi se. Inngangspartiet ser sånn ut. Vi har et par potter her og der, litt blomster. Og her har vi en sånn område der vi lager klart mat til oss og til hestene. Der har vi hesten, han vil hilse. Vi har gjort det enkelt og greit at det er vanlig dør til å komme inn til hesten, og så har jeg brukt trapdoors rundt i et sånn spesielt mønster, så det ser litt sånn 3D ut. Under trappa så har vi satt matt av kassa. Jeg var ikke sikker på hva vi ville gjøre der. Så kan vi gå opp hit. Her oppi så søv du i en fantastisk seng. Du har bøker overalt, og så har du en liten sitekrok. Oi. Med livsfarlig trapp, så er datene rett og det. Så det var veldig enkelt innredet til huset her, eller denne stallen her, men jeg ble meget fornøyd. Så har jeg satt på litt trær rundt da, bare for å pakke den litt inn, og så vi ser hvordan den ser ut. Jeg har enda ikke plassert de frøene som skal sås der, derfor har jeg rett og slett ikke orket. Men jeg skal få gjort det før episoden er ferdig, det lover jeg. Og så lurer jeg på hva jeg skal gjøre nå da, for nå vet jeg ikke, derfor nå har jeg bygd en... farm, og har bygd en stall. Vi har gjort ganske mye når episoden her skjer. Det eneste jeg skal ha gjort er å koble den stien der opp til dit på en måte.
Da har jeg satt på en sti. Jeg bare førte den derfra, og så førte han rundt oppover sånn. Så han koblet seg på. Da har vi et åpent område her vi kan få gjort noe på, og vi har et åpent område her vi kan få gjort noe på. Det da sjefen meg at jeg egentlig bare tar den hacken der i stedet for å blopp. At jeg bare fører den bortover, sånn. Da har vi et litt større område vi kan ha en farm på. Vi får se. Kanskje jeg bare lar hacken være, og så lager åpning hacken, så lager en ekstra hack som går rundt. Vi får se. Jeg vet hvertfall at det begynner å se bra ut, og vi bare på episode 2. Og så brukte jeg jo en command som heter random tick speed for å få ta til å gro. Det jeg ikke tenkt på da, det var jo det at sa, her grodde jo. Det kan jo egentlig bare være stilig, ja. Men det ble noe så veldig langt da. Så hvis det finnes en game rule i dette spillet her for å slå av at Sondre gror, jeg gjerne si frem da. Derfor det vet jeg ingenting om. Men jeg må i hvert fall fylle opp her, og så må vi finne ut hva vi skal gjøre med landskapet her. Derfor denne stien skal jo gå innover hit, til vi kommer snirka. La meg se da. Her et fint område å stoppe. Da trenger jeg et lite midtpunkt til byen, rett og slett. En firkant, cirkel, et eller annet, som sånn sti. Og så har jeg lyst til å flate ut området litt her, og bygge opp egne hauger. Og så har jeg lyst til å sette opp en svær kirke her. Så det liksom blir midtpunktet som det første du ser opp igjennom. Så skal jeg forandre biomen der. Derfor det har jeg ikke gjort. Det veldig enkelt gjort da. Det det jo. Og så må vi få vanlige hus rundt omkring. Det har jeg enda ikke gjort. Men det kan hende at jeg bruker schematic på. At jeg bare plopper en hus her og der. Og at jeg bygger noen i offcam. Og bare filmer det veldig hurtig så får dere se det på den måten. Her vil jeg gjøre noe, så da vil jeg ha det, og jeg må ha en spade, da. Så litt bedre utenfor her kan det hende at folk går litt store svinger, og da blir det ofte trødende lenger oppå. Nydelig. Nei, da vet jeg ikke hva jeg skal gjøre videre, folkens, da skal jeg gå litt i tankeboka. Jeg skal i hvert fall sette på frø her, og så ser vi hva vi gjør etter det. Da vi tilbake, folkens, og hvis jeg flyger litt opp nå, så ser dere jo at jeg har fylt opp hele åkeren med frø og vete. Så nå den åkeren der endelig ferdig. Men jeg snakket jo om det at jeg skulle dra denne hacken her rundt sånn og opp dit og opp dit. Jeg dropper det. For her kan jeg heller bygge opp andre ting som tilhører type farm. For eksempel her har vi en stall med heste. Vi kan få tak i et eller annet greier der, kanskje med kue. At vi lager sånn, her er dyreområde. Må kanskje litt opp under dere da. Derfor jeg tror ikke det er så stort område nok til det. Siden her så tenkte jeg at vi skulle bygge opp noe hus. Derfor her kan det jo være den som jobber på gården og sånn, de bor her. Og for eksempel han som driver ta her. Denne vetefarmen der, han bor i stallen der og tar seg av hesten nå. Det er derfor det er så mye vete utenfor. Til hesten, det er på grunn av at det er han som styrer der. Og så sukker skjer her da. Jeg bygde litt mens jeg holdt på. Jeg har satt opp en bank her, og så satt opp en bank der. Så går han til å sitte her og kose seg litt. Der har jeg faktisk glemt en par. Sånn. Så her går han til å satte ned og slappe av litt. Jeg skal få pynte opp nedi her også klart. Det kan vi kanskje gjøre med en gang da. Men den nye menyen de har fått her i Minecraft, den liker jeg ikke. Derfor jeg skjønner den ikke. Jeg skjønner ikke av dine da. Men vi finner alt frem. Sånn, der har jeg funnet et par ting her. Du har Big Trip Leaf, Tropical Fish, sjøgrass og sjøagurk. Da tenker jeg hvis... Men jeg skal prøve en ting her nå. Hvis vi tar bone meal, sånn. Henter bone meal og så... jeg kan bruke bone meal. Det er jo sagt. Men da gjør vi jo det. Sånn.
Det er litt gras nede her, derfor blir det litt mer liv nede her med en gang. Vi kan jo så klart sette opp en der. Vi kan sette opp en der, bare for å få litt liv. Og så kan vi bruke den her. Da skal jeg være litt lys nede her om natta. Og så kan vi legge ned et par fisk. Så er det noen som bor nede her også. Der, jeg synes det ble greit. Det er bedre enn det var. Nå har vi fisk nede her, og vi har grass nede her, og vi har litt lys nede her. Enda som vi mangler koraller, men det passer seg ikke nede her med koraller. Men da tror jeg faktisk jeg skal gi meg her for i dag, folkens. Vi har fått gjort en del i dag. Vi har fått gjort ganske masse, egentlig. Vi har bygd en hel farm. Og vi har bygd en stall. Høres ikke mye ut, men det er ganske mye. Hvis dere har andre ideer til hva vi kan bygge her, skriv det i kommentarfeltet, så skal jeg ta det med meg. Neste gang så skal jeg bygge litt videre oppover her, og se litt på det som skal komme oppå her. Så kan det faktisk hende at jeg bygger et par sånne hus på min testverden, som dere skal få se, og så bare plotter vi dem inn. Her med schematics. Så er det fort gjort. Men da ser vi oss om for i dag, folkens. Gjerne lik videoen hvis dere likte dere, så gjerne abonner på kanalen. Det setter jeg utrolig stor pris på. Så snakkes en helt annen dag, en helt annen episode. Ha det bra!